Kort og godt om Tourettes syndrom og andre tics-tilstander er et strukturert opplæringsprogram som tar for seg flere ulike tema. Opplæringen gir først en avklaring rundt hva Tourettes syndrom er for noe. Deretter går man nærmere inn på hvordan motoriske og vokale tics kan oppleves og se ut. Det gis videre informasjon om ulike utfordringer man kan møte på når man har tics, og det gis en innføring i forvarsler og hvordan de her kan oppleves. Det opplyses også om vanlige tilleggsvansker, og man går nærmere inn på mulig tilrettelegging og behandling. Deretter fokuseres det på ulike mestringsstrategier man kan ta i bruk eller be om hjelp til, og det gis andre nyttige tips til livsmestring. Avslutningsvis gis det informasjon om aktuelle brukerorganisasjoner og nettressurser, og aktuelle støtteordninger knyttet til både skole, helse, arbeid og fritid. For eldre, ungdom og voksne gis også informasjon om hvordan Tourettes syndrom og andre tics-tilstander kan oppleves i voksen alder.